Jensen på sender, mottager, crossband. Trykker vi inn set. Crossband repeater, start. En gang til, så er den nå i crossband-modus. Så har vi våre 2 meter. Så sjekker vi. Begge går. Så vi er i tvil, skruer vi opp volumet. Da har vi begge. Frekvensen i dag, og vi vil være aktive på 145-475 fram til klokken 17 cirka. Dette var Lima Echo 2 Zulu Alpha. Ja, det kommer 2 ambulanser oppover om ikke så alt for lenge, over. En ambulanse som passert, over. Ja, det kommer 2 ambulanser. Det, vi får bare sende innover. Den ene er passert innover, det er mottatt. For da tar de andre og kjører, for det er resten av ambulansen. Vinneren i herre 20-24 år, og da går det an å gi dem en ordentlig god applaus for innsatsen i årets Nissan MTB-tur Farris-runden. Det var Ove Soli, vinner i klasse herre 20-24 år. Og da venter vi opp på hans teamkompis Thomas Hagen på tredjeplass. Og ikke minst Espen Høglund.